I come from a small town in Ohio in the United States. I started dancing when I was 3 years old, and by the age of 7 or 8, I knew that I wanted to pursue ballet as a professional career. Første gang jeg kom inn i et ballettstudio og gjorde ballettklasse, så fant jeg ut at alle de andre var veldig mykere enn meg, og de kunne gjøre ting som jeg ikke kunne gjøre. Og da bare sa det liksom klikk, og jeg bare, dette her må jeg gå for til. Dans betyr alt. Det er livet mitt. Da jeg fikk beskjed om at jeg hadde kommet inn i Nasjonalballetten ung, så ble jeg helt stum, fordi jeg hadde ikke noe ord, for jeg var så glad og lykkelig at jeg endelig hadde klart å nå målet mitt. Det krever enormt mye. Det tar ikke bare talent, det tar veldig mye hardt arbeid. Hvor hardt du kan presse deg selv, hvor mye du er villig til å jobbe for å nå der du vil. It can be vulnerable because, you know, you're showing everything you have and everything that you've worked for. Obviously, the ultimate goal is the joy of performing and sharing that with the audience and hoping to, you know, touch someone. And that's kind of why we do it. Det morsomste å være en del av Nasjonalballetten ung er å faktisk få lov til å gå på operan hver eneste dag og danse og vite at du er faktisk valgt ut til å være en av de nye talentene som de vil satse på. Brillianta is a production of just the youth company here, and it's a great opportunity for us to be showcased. Vi begynner med det helt klassiske, som er vakker og elegant og veldig musikalsk, til det litt mer moderne, to nye stykker som er skapt for oss. Og vi avslutter med et stykke som heter Minus 16, hvor det handler egentlig om å bare slippe seg helt løs. Det er et fullt kjør hele tiden. Det er liksom push, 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 push. Det er helt utrolig både for danseren å få gjøre og publikum å få se.